Hei folkens, Eivind von Dølen her, tilbake med en ny episode her på itavisen.no. For ikke mange dager siden så slo Logitech på stortromma med fire nye gaming headset. Vi skal nå ta en liten titt på en av dem. Logitech kom jo da ut med en G432, G332, G935 og G635. Så det vi skal ta en liten titt på nå, det er den nye G935. Logitech 935. Den kommer da med 16,8 millioner farger. Det er da noe som heter LightSync. Det er jo da en teknologi som gjør sånn at, la oss si hvis du har en datamus eller hvis du har et tastatur, så vil jo lyset synkronisere med alle disse duppedittene, spesielt hvis du har et av de nyeste Logitech-produktene. Dette gaming-headsetet er jo trådløst, du får jo da 12 timer batteri levetid hvis du ikke kjører på med LightSync. Hvis du da har på lys, så tar det ca. 8 timer før batteriet er tomt. Som sagt, dette er et trådløst headset, så da kan du putte inn en USB-brikke, slik at den da sammenkjører sammen med datamaskinen. Hvis du skal spille på PlayStation 4, Xbox One eller Nintendo Switch, så får du med en 3,5 mm AUX-kabel, som du da plugger inn i kontrollen, for eksempel. Motoren til hodetelefonene er en DTS Headphone X-motor. Det vil jo da si at når du da spiller, så får du da... Du hører seriøst alt fra alle kanter. Og det her er en ganske god fordel når du da spiller for eksempel PUBG eller Apex Legends, som nå har tatt helt av på gamingmarkedet. Logitech sitt forrige flaggskip, den som heter G933, det er jo på en måte en videreutvikling fra den. Folk klager over at den veide for mye. Jeg har jo testet den et par ganger før, og den var litt tung, synes jeg. Så nå er jeg ganske spent på hva det nye flaggskipet leverer, på alt fra vekt og kvalitet, og så videre, og så videre. Dette blir kjempegøy. Det vi skal gjøre nå, vi skal nå åpne opp denne esken, og se hva som er oppi her. Denne gangen her, så har jeg vært så heldig å finne fram den gamle tapetkniven min, som jeg mistet for en liten stund siden. Veldig glad i den, men trenger fremdeles en ny unboxing-kniv. Ta og åpne på siden her. Og inne i esken så er det da en svart boks. Der var hodetelefonene gjemt i plastikk. Åpne på midten. Hva er det oppi her? Vi åpner den lille delen først. Inni her så finner vi da litt papir. Som det pleier å komme på de fleste produkter. Vi finner to poser. Den ene posen så inneholder det en AUX til AUX. Det er da den kabelen vi stapper inn i et av håndkontrollene, som en PlayStation eller Xbox, og den andre enden da inn i hodetelefonene. I den andre posen så kommer det da en USB til micro-USB for å lade hodetelefonene. Da var det tid for å se på selve hodetelefonene. Designet er nydelig, ligner faktisk veldig mye på forrige utgave. Vi har jo da med Logitech G-logoen på siden. Premium lærørepads, ganske behagelig å ha på etter lange spilløkter. På undersiden så har vi da en hodetelefon jack-inngang, og vi da har en micro-USB-inngang for å lade hodetelefonene. Vi har også en del knapper på siden. Vi har jo da volym opp og ned for å senke, og så har vi mute-knappen, og så har vi andre knapper der vi kan begynne å kostumisere litt, og så har vi på-knappen på toppen. Og på siden så har vi da en liten hemmelig sak, og det er da mikrofon. Denne trekker man ned og trekker ut. En liten morsom hemmelig ting her. Trekker at den. Og der finner vi da en USB-dongle som skal da festes inn i PC-en. Dette er jo da den som lager den trådløse forbindelsen mellom hodetelefonene og PC-en. Da tester jeg ut mikrofonen til gaming-headsetet, og altså, mange av dere ser sikkert på mange av våre livestream, og mikrofon er jo utrolig viktig. Den jeg bruker når jeg streamer, dette her er en Shure SM7B, dette er en dynamisk mic. Daniel Lange bruker noe jeg ikke vet hva heter, men det er altså en synssykt bra mic, så det er ikke noen mic som kommer fra hodetelefonene. Når dere ser at jeg snakker i denne her, så merker dere at kvaliteten blir jo da veldig mye annerledes. Den blir selvfølgelig mye dårligere, men for eksempel SteelSeries, de kom jo da med en Arctis-serie, der de da på en måte hadde
lagd om hodetelefon, mikrofon på nytt, da, ikke sant? Og jeg mener at kvaliteten på disse her er faktisk bedre. Det er crispy, det er bra lyd, men det er ikke liksom den beste lyden når man da for eksempel skal bruke disse her til bare livestreaming. Da vil jeg nok anbefale å bruke en ekstern mikrofon, men når du sitter og spiller med kompisene dine, meningen at de skal kunne høre deg, de skal kunne høre deg klart og tydelig, og det er veldig, veldig viktig når man spiller spill der man må samarbeide. Derfor er disse her ikke så veldig dumme. Jeg synes dette her høres ganske greit ut. Du kan faktisk sitte og spille dette her og bruke det til livestreaming også. Vet ikke hvordan seerne vil takle det, men det høres ikke helt forferdelig ut, det gjør det ikke. Jeg synes det her høres ganske greit ut, så tommel opp til Logitech. Snakker om sola, det var jo Logitech selv som ringte. Når det kommer til vekt, så er disse her mye lettere enn de forrige. Jeg har sittet med disse her 10 timer i strekk, da vi testet ut Far Cry New Dawn. Og vi testet også litt grann mikrofonen og hørte hvordan det ble, og det hørtes jo egentlig ganske greit ut. Man blir ikke sår i ørene av å ha dem på. Nå er det slik at folk er forskjellige. Det er mange headset jeg ikke får sår av som noen andre får sår av, og omvendt og litt sånne ting. Eller nå har jo jeg aldri opplevd å få sår av hodetelefoner, men i hvert fall kvaliteten på læret her er fantastisk. Det er ganske gode, deilige puter som sitter inntil hodet ditt. Det fyller hele ørene, og 7-1 lyd surround her inne. Det er fantastisk. Altså jeg er kjempefornøyd med disse her. Jeg er kjempeglad for at vi får lov til å teste disse her, og spillopplevelsen blir mye, mye bedre. Og det er vel det som er viktigst, er det ikke det? Gaming-headsetet inneholder en avansert lydteknologi og førsteklasses utholdenhetsmateriale som er kombinert for å levere et ultimat trådløs Kina-opplevelse. 50mm Pro G lydelementer og DTS Headphone X2.0 lager den mest omfattende, detaljerte og oppslukende lydbildet noensinne. Dette her er hva Logitech sier, og dette her er også noe jeg må si meg er veldig enig i. Høye frekvenser, som for eksempel stemmer, fottrinn, avfyrte skudd, kan også høres med en enestående klarhet og presisjon. Du hører seriøst akkurat i hvilken side, for eksempel det avfyrte skuddet, kommer fra. Yes, folkens, da har vi tatt og pakket opp hodetelefonene, vi har tatt og testet hvordan mikrofonen fungerer. Litt vanskelig å vise dere hvordan lydkvaliteten faktisk er på disse her, så man må nesten bare teste ut selv. La meg vite i kommentarfeltet på hva dere syns. Er det dette her noe dere kommer til å investere penger i, så ligger de her på ca. 1899 kroner på norske marked. Trykk gjerne en tommel opp hvis du likte videoen, trykk tommel ned to ganger hvis du ikke likte videoen. Abonner på kanalen hvis du ønsker å se flere filmer som dette her, og ikke glem, følg oss på Instagram, itavisen.no. Ok, folkens, vi ses ganske snart, og ha det bra!